Lars Bohinen, nå er vel du en happy mann, regner jeg med? Ja da, jeg er glad og jeg er sliten. Både i hodet og i stemmen, som du hører. Så. Men jeg kunne ikke drømt om en bedre prestasjon enn dette her etter så kort tid her. 5-0, det ser jo veldig flott ut på tavla, men det er prestasjonen som du er ute etter, som sagt. Hva tenker du om det de leverer ut på deg spillemessig? Det er litt både og, egentlig. Jeg synes vi er på etterskudd i store deler av halve første omgangen. Både i duellspillet og i valget våre og i presset vårt. Så er det Start som styrer butikken, og vi får det målet til Tor som er litt flaks. Det må vi kunne innrømme, det tror han også gjør. Og så sakte men sikkert så spiser vi oss inn i kampen. Vi får selvtillit, vi begynner å spille litt lengre angrep og får presisjon i pasning og i mottak og sånne ting. Så Da begynner vi å ane konturene av noe bra, og så synes jeg vi blir bedre og bedre. Og når vi utover i andre gang, så når Start går over til 4-3-3, så får vi akkurat de bildene vi har trent på, og da løsner det litt, rett og slett, egentlig begge veier. Er du overrasket over at det stemte så bra allerede? Ja, jeg er jo for så vidt det. Altså, du blir litt overveldet av resultatet og effektiviteten vår. Men samtidig så vet vi at det bor mye i den gjengen her. Så det er fint for dem å kjenne at de får tatt ut noe av potensialet. Samtidig som vi skal være ydmyke og forstå at dette kommer ikke av seg selv, og det kommer heller ikke til å komme av seg selv. Vi er nødt til å ta hver eneste sjanse vi får. Men det gir oss en fin puff i riktig retning, og det gir oss selvtillit og tro på at retningen som vi har valgt er gjennomførbar. Nå blir jeg hjem beina på bordet og se litt Eliteserie, eller? Ja, det er helt nydelig. Nå skal jeg hjem og se Eliteserie og Premier League og nyte det. Så skal vi se en annenlagskamp her i morgen som er veldig viktig for klubben.